La oss sjekke hvordan ulike salter brenner. Ja. For jeg tror de brenner med veldig ulik flamme. Farge. Ja, så vi først, når vi dynker denne i sprit da, for å få litt brennstoff, så er det jo en gul, sånn flamme, gul, fin flamme. Ja. Koppersulfat, hvordan blir det da? Ja, prøv. Nei, jeg tar noe skikkelig. Der. Vet du hva, hvis vi tar av lyset, så blir det faktisk enda mer. Ja, jeg tror det. Da får vi det bedre fram. Yes, det. Se på den. Det er jo som nordlys. Ja, blå koppersulfat blir grønn flamme. Ja. Voilà. La oss teste andre salter. Hva med natriumsalter? Ja. Du har jo natriumklorid som vi kjenner fra... Ja, borsalt. Ja. Her er vanlig borsalt. Skal vi se. Det var ikke så fremtredende, men hvis de prøver samtidig å... Skal jeg holde den? Ja. Se her, hvis de tømmer det med den, se her. Ja, det brenner jo med en klar gul farge. Ja, se her. Ja. Gul flamme. Ja. Natrium. La oss prøve kalium. Der. Ja, jeg ser fiolett flamme. Jeg ser også litt fiolett. Ja. Men tror du du klarer å få det klarere fram? Ok. Ja, ja, det... Ja. Se her. Tydelig, fiolett flamme. Ja. Altså, alle grunnstoffene har brenn med forskjellige farger. Farger flamme, se her. Ja. Ja, voilà.